I desember 1950 fikk lederen for den nylig stifta norske homobevegelsen på trykk en artikkel i Dagbladet under tittelen «En sedelig lov». Her gikk han sterkt til angrep på forbudet mot sex mellom menn i paragraf 213. Ved en feiltagelse så sto Rolf Løvås sitt fulle navn på artikkelen. Planen hadde vært å være anonym. For Løvås var konsekvensen av dette at han ble skarpt irettesatt av sjefen sin på jobben i reklameavdelingen i Aftenposten. Homobevegelsen på 1950-tallet var preget av at den kjempet i motvind. Eksistensen av paragraf 213 i straffeloven gjorde at mange stilte spørsmålstegn ved om forbundets aktiviteter var lovlige. Et forslag om endring av paragrafen i 1953 kunne faktisk gjort det hele verre. Der var det også foreslått detaljerte begrensninger på foreningsvirksomheten, samt en høyere seksuell lavalder for homo enn heteroseksualitet. Da de så på dette som et større onde enn status quo, kjempet forbundet mot denne endringen, noe som bidrog til at paragrafen ble stående slik han var. Foruten Løvås så var det også mange andre som gjorde en modig innsats på 1950-tallet. Dermot Mack, Øyvind Eckhoff og Arne Heli sin innsats har til en viss grad vært trekt fram tidligere. Men det er på tide å synliggjøre at også kvinner som Sissel Kastberg, Vigdis Bunkholt, Eva Noreng og Halldis Nymoen gjorde en viktig jobb i og rundt homobevegelsen på 1950-tallet og tidlig på 1960-tallet. Mens klimaet på 1950-tallet, som Sissel Kastberg har sagt, var beinhardt, begynte ting å bevege seg i 10-året etterpå. Borgerrettskampen i USA og et generelt større fokus på minoriteter og såkalte utgrupper i samfunnet gjorde at grunnlaget for å se på homofili i et annet lys ble større. I 1965 viste Arne Heli ansikt foran et fullsatt studentersamfunn, og 2 homofile deltok i et radioprogram i NRK. Ingen av disse brukte fullt navn, men homofile var med dette i ferd med å få en stemme i offentligheten. En av de som deltok i radioprogrammet var den unge Kim Friele. Ikke lenge etter ble hun valgt til leder i forbundet, og dette innledet en ny fase i kampen mot paragraf 213. Friele ble fra slutten av 1960-tallet ansiktet utad, men bak sto mange andre tillitsvalgte, som Gerd Brantenberg, Jan H. Nordbø og Willy Mikkelsen. Skredderverksteden til Mikkelsen på Tøyen fungerte en periode også som forbundets kontor, slik at dette ble sentralen for det arbeidet de gjorde mot paragraf 213. Paragrafen ble i praksis svært sjelden brukt, men symboleffekten var fremdeles stor i et samfunn der det var stor risiko forbundet med det å bli avslørt som homofil. En kunne for eksempel miste jobben, bolig, familie og venner. Den unge AP-politikeren Arne Kielland, som senere gikk over til SV, ble en viktig alliert for forbundet. Han fremmet forslag om å oppheve forbudet i Stortinget i 1970. Snart viste det seg at stemningen gikk i retning en oppheving av det generelle forbudet. Men sterke krefter ønsket bare en delvis avkriminalisering, ved at den seksuelle lavalderen skulle være høyere for homo enn heteroseksualitet. For forbundet så ville dette ikke være et framskritt. Tvert imot fryktet de et forbud som nå ville bli praktisert aktivt. De som var for forslaget støttet seg på den såkalte forføringsteorien, en antagelse om at homoseksualitet kunne ha en slags smitteeffekt om unge ble eksponert for det. Og Friele og hennes allierte brukte masse energi på å argumentere mot denne teorien, og for at en oppheving av paragraf 213 ikke ville føre til at homoseksualiteten fikk større utbredelse i samfunnet. Strategien var vellykket. Politikerne hørte på forbundet, og på den ekspertisen de brakte på banen. Våren 1972 stemte Stortinget med stort flertall for en oppheving, et vedtak som ble godkjent av kongen i statsråd 21. april 1972. Dermed fikk Norge en fullstendig avkriminalisering med lik lavalder. Til sammenligning så skjedde dette først noen år senere i Danmark og Sverige,
Og i Storbritannia så skjedde det først i år 2000. Opphevelsen av paragrafen ble grunnlaget for all homokamp i årene som fulgte. Forbundet hadde på sett og vis argumentert defensivt ved å hevde at en avkriminalisering ikke ville gjøre flere til homofile. I lobbysammenheng var dette veldig effektfullt, men baksiden var at en måtte ty til en ganske så unnskyldende retorikk. Med paragraf 213 ryddet av banen, så endret dette seg. Kort tid etter vedtok forbundet mottoet «Homofili er en verdifull livsform», noe som ville vært utenkelig mens paragrafen fremdeles eksisterte. Medlemmene i forbundet hadde vært normbrytere når det gjaldt kjønnsuttrykk og seksualitet allerede på 1950-tallet. Men etter avkriminaliseringen så ble dette tatt ut i offentligheten på en helt ny måte. Den nye normkritiske seksualpolitikken som en fikk i homobevegelsen på 70-tallet, la grunnlaget for dagens bredere bevegelse for kjønns- og seksualitetsmangfold.